Stavanger, the most beautiful city in the Det har kommet litt lett is i Stavanger i dag, men det forblir en fin dag, og isen skal lette. Det skal være sol for det meste, og relativt bra temperaturer til Stavanger vær. Hyggelig det. Folk i Stavanger fortjener godt vær etter alt det sure været som har vært i hele vår. Ha en riktig god dag. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn at de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død, død, lov, vekst, død.